Så kom den store opplegget med utvidelsen av Puddefjordsbroen, som begynte tidlig på 70-tallet, som hadde katastrofale følger for Møhlpris. Det var jo opp til 80 boliger som skulle rives. Så hadde jeg foreslått at vi skulle ha en demonstrasjon. Hele bystyret og byrådet skulle møte, og vi skulle få fremlegge alternative planer og hva de skulle kunne komme med erstatninger. Og så hadde jeg foreslått, det var ganske komisk, en dukke som skulle henge fra broen ned på utearealet for det bydelshuset. Den dukken skulle det henge en skilt som sto Møhlpris. Og den skulle henge etter halsen, og på tauet skulle det henge en lapp som het, der sto, skulle det stå Bergen kommune. Og så hadde vi de switchet opp disse lappene, så det sto Bergen kommune på dukken som hang etter halsen, og Møhlpris på snoren på tau. Og han Øyestad, som han heter, han er hele byråden for fritid, kultur og idrett, han ble så forbannet, og han hoppet opp etter dukken og skulle slite den ned, og han ble hengende sammen med dukken, og det var jo så komisk, han klarte ikke rive den dukken ned.